Hei og velkommen til Litteraturhuset i Bergen og P2 Debatt. I dag spør vi, trenger kunstnere et eget ytringsvern? Med oss i panelet har vi forbundsleder i Norske Dansekunstnere, Kristine Carola Øren, professor i medievitenskap og forfatter av Fritt Ords rapport, Kunstnere vurderer ytringsfrihet 2020, Tore Slåtta, dansekunstner Cecilie Lindemann Sten og politisk kommentator i Aftenposten Frank Rosavik. Mitt navn er Una Mathisen Gjerde, jeg er kunstredaktør i Subjekt og dagens ordstyrer. Og med det så setter vi i gang, og jeg tenkte jeg skulle begynne med deg, Kristine, for du er jo forbundsleder for alle organiserte norske dansekunstnere. Og jeg tenkte jeg skulle bare spørre deg litt sånn innledningsvis, hva tenker du er statusen for kunstnere sitt ytringsrom i dag? Ja, og før jeg på en måte gjør opp en status, så tenker jeg at det er viktig at jeg presenterer litt hvem jeg representerer, sånn at du forstår hva slags type yrkesvirkelighet disse kunstnerne har. Jeg representerer jo i hovedsak de kunstnerne som jobber prosjektfinansiert, det vil si at de rammevilkårene eller de finansieringsmulighetene de har ofte kommer fra kulturfondet, og det er enkeltkunstnere som tar initiativet til å produsere og prøve å få formidlet egen kunst. Det i seg selv er en bragd å på en måte stå i en sånn type yrkesvirkelighet som har mange utfordringer, både i henhold til arbeidsmiljølovsvern, men også nå da i senere tid den utsattheten man blant annet har opplevd at media har vært med på å styrke og løfte frem. Media da, kanskje i hovedsak de sosiale mediene som ikke er redaksjonsstyrt, har fått lov til å vokse frem, og ja, ytrer på en måte en veldig sånn negativ og veldig uttenkt måte å fremstille de kunstnerne jeg representerer på. 2018 så ble jeg valgt til forbundsleder. Frem til da har jeg virket som utøvende danser selv i både det norske scenekunstfeltet og det internasjonale. Og jeg må si det er påfallende, både i overgangen inn til å ta dette vervet som jeg nå sitter i, hvilket press og hvilken utsatthet, og i den økende graden man på en måte opplever å bli uttenkt, da. Og bli på en måte satt, alt blir satt på spissen. Det blir på en måte brukt til noe annet enn det samfunnsoppdraget jeg kanskje i utgangspunktet tenkte at jeg som kunstner hadde. Så ble jeg forbundsleder, og fra det øyeblikket så ble jeg virkelig gjort obs på gjennom at medlemmer kommer til meg og melder om hets og trakassering, både i offentligheten, men også personlig personangrep, da. Så det er vel en status. Jeg vil si at den er utsatt og økende i styrke og grad. Ja, Tore, du har jo skrevet to rapporter om kunstnerisk ytringsfrihet. Først en som kom i 2015, og så nå en ny en som kom i år, som var da med tall fra 2020. Opplever du, sånn som det Kristine skisserer opp her, at det kunstneriske ytringsrommet har blitt innskrenket? Det er en undersøkelse som tar utgangspunkt i hvordan kunstnere vurderer ytringsrommet selv. Og ut fra det de da rapporterer, så er det et viktig funn mellom 2014-15 og 2020, at en del, og spesielt scenekunstnere, og til dels også visuelle kunstnere, mener seg mindre beskyttet, altså at ytringsfriheten er mindre beskyttet i dag enn før, og også at de er utsatt for en del trusler eller innskrenkninger, og blant annet da hets og trakassering på sosiale medier, en konflikt, hva heter det, konfliktorientert offentlighet, og at de kjenner på en viss risiko ved å stå frem som kunstner i offentligheten. Mm. Det er et funn som på en måte kom litt uventet på meg, fordi det var ikke gitt at det skulle dukke opp på en måte. Man gjør en sånn monitorundersøkelse, stiller relativt like spørsmål fra 2015 til 2020. Men her er det noen årsaker som gir seg gjeldende. Mm. Cecilie, du er jo selv kunstner. Vil du si at du opplever personlig at det har blitt et mer konfliktorientert klima på kunstscenen? Absolutt. Absolutt. Og
det er sånn at det faktisk, altså for min opplevelse, jeg har selv aldri blitt trakassert, eller jeg kan ikke si at jeg har blitt trakassert, men jeg har kjent på at vi nesten som felt har blitt hengt ut, altså scenekunstfeltet, og brukt, ja, utsatt og brukt. Og det henger sammen med en anonym nettside som startet i 2017, som tok på en måte kunstneriske uttrykk og innenfor sitatretten, men publiserte altså sløseriombudsmannens side anonymt, hang ut og helt tatt ut av sin sammenheng kunstneres verk og framstilte korte biter av det, og også etterfulgt sammen med informasjon kanskje om hvor mye støtte vedkommende har fått offentlig. Altså dette, denne sløseriombudsmannens side vil på en måte diskutere offentlig bruk av penger i forhold til sløsing av offentlige midler. Og det er klart, det er helt greit å diskutere, men man blir brukt som kunstner, og når omfanget, og mine kollegaer, jeg kjenner på det, når omfanget er så stort, altså det er virkelig så stort. Noen kunstnere har blitt hengt ut liksom der, og med sitater som er helt ut av sin sammenheng, 6, 7, 8 ganger, og det er så omfattende at det er liksom akkurat det hele feltet vårt og uttrykket som blir bare hengt ut, og det blir brukt politisk, og det er der det snur. Men nå er man jo i en medievirkelighet og et klima på en måte, hvor veldig mange forskjellige yrkesgrupper også opplever å på en måte bli hengt ut på sosiale medier. Det er jo noen ting som på en måte inngår i det å være en offentlig person. Frank, du er jo også kommentator i Aftenposten, har sikkert opplevd det selv å få kritikk for ting du har skrevet. Synes du at kunstnerne, altså, er de i en spesielt utsatt situasjon, eller tenker du at det her kanskje er noen ting de burde tåle når de tross alt er statsfinansiert og ja, jobber offentlig? Ja, jeg kan jo si ja til begge deler, ikke sant? Altså, på en måte så er det vanlig, det alle omfattes av det, jeg rammes av det, altså, jeg som kommentator som skriver om kontroversielle temaer, jeg får jo mye mer kjeft nå enn jeg gjorde for 5 år siden og for 10 år siden, og liksom nå får jeg jo gjerne kjeft fra begge fløyer, eller 3 forskjellige fløyer samtidig, sånn at det kan være hett. Spesielt i sosiale medier. Men så er det selvfølgelig den forskjellen da, at jeg sitter i en fastbetalt jobb og har den beskyttelsen. Sånn sett så er det jo verre for kunstnere som jobber prosjektbasert og som jobber frilans. Men kunstnere er ikke de eneste som jobber prosjektbasert og frilans. Det er også mange journalister som gjør det. Og jeg kjenner jo også journalister som for eksempel i de siste årene har sagt at de tør ikke si hva de mener offentlig, fordi de er redd for å ikke bli invitert til å lede debatter som denne, eller noe sånt. Altså, de kan bli kansellert også fra kunstnere og fra minoriteter. Det er også en side av det hele, selv om jeg overhovedet ikke er i tvil om at kunstnere opplever mye drit, og liksom, sløseriombudsmannens kritikk, som vi skal snakke litt mer om senere, er jo ofte ganske dum og banal, men jeg mener jo at den er blitt møtt på feil måte da, som vi vel kan komme tilbake til. Kristine, jeg så at du var oppe med en hånd. Ja, for jeg tror at det er viktig her å definere liksom at for min del når jeg snakker om dette, så er det saker som går langt over grensene. Altså, vi snakker ikke om kritikk. Altså, det er ikke kritikk i kritikkens forstand. A, det er ikke noe kunnskapsbasert som ligger bak. Altså, som en kunstkritiker så antar jeg at du er interessert å vite litt om kunsten før du går ut og kritiserer den, ikke sant? Men her er det snakk om på en måte desinformasjon, feilinformasjon, en omdreining av en virkelighet med det som oppleves som en intensjon om noe annet. Og det i seg selv er et problem, og det er jo hatefulle ytringer og regjering og storting, og folk vil jo på en måte det til livs. Så ja, vi har et stort samfunnsproblem, og vi er en del av det. Men det jeg også kan melde om, som jeg tror ikke har kommet så tydelig frem, er jo disse personangrepene, hvor vi har gått til anmeldelse, vi har prøvd rettssystemet, vi har prøvd det sivile rettssystemet, altså likestillings- og diskrimineringsloven, straffelovens paragraf 185. Disse tingene prøver vi, men jeg, som en leder av en liten organisasjon med 5 ansatte, jeg kan ikke løpe etter folk hele tiden.
tiden å være et slags politi. B, jeg kan heller ikke akseptere at vi legger opp til en sånn middelaldersk sånn justis, hvor vi skal ha en slags gapestokk, hvor vi skal diskutere, er dette et problem eller ikke? Det er et problem, hør hva jeg sier, stol på meg, jeg er etterrettelig, jeg har på en måte ikke noen andre hensikter enn å løfte det mandatet jeg har, og det er å forsvare kunstnernes arbeidsrettigheter, og løfte det frem på agendaen. Og når jeg har gjort det nå siden 2018, og spesielt i sommer og etter Tore sin rapport, som har vært viktig for kunstnerorganisasjonene, nettopp fordi vi har hatt antakelser, og vi har på en måte hatt anelser om at dette er i gjære, så er nettopp dette en form for et vern, ikke sant? Dette er noe som gjør, skaper et slags vern, som legger, kartlegger, analyserer og forteller oss med en objektivitet da, hva som er tilstanden. Fordi det er sånn at jeg får mer henvendelser i dag enn jeg gjorde i 2018 om dette. Men altså, det vi snakker om her er jo på en måte også sånn at det er åpenbart noen ting som har skjedd med hele samfunnet. Det tror jeg vi alle sammen kan være enige om, og vi kan også kanskje være enige om at kunstnere som freelancer alene er mer utsatt. Men hva er det med kunsten som gjør at den er så utsatt på en måte? Er det noen spesielle typer kunst kanskje som er mer utsatt enn andre? Cecilie, du snakker jo litt med meg om det her, at du tenkte på en måte mye, da, særlig i forhold til Sløseriombudsmannen, og vi kom ut og snakket både litt sånn om ekstern sensur og intern sensur i kveld, altså at vi ser, altså vi alle har snakket litt sånn på forhånd og tenker at det finnes to typer her, hvor du har både kunstnere som opplever at det er et miljø med andre kunstnere, hvor det er folk er redde for å si feil ting, men også at det er et større samfunnsproblem, hvor det er folk som kommer utenifra og kritiserer kunstnere. Og da snakket du om at du trodde at scenekunst og dansekunstnere var spesielt utsatt. Har du lyst til å fortelle litt om hvorfor det er sånn? Ja, det vil jeg gjøre, men jeg vil først svare på at selvfølgelig vi er opptatt av å få kritikk. Vi vil ha saklig kritikk og debatt rundt kunsten vår. Det er kjempeviktig. Det er absolutt det som skjer når noe blir hengt ut uten saklig kritikk, helt tatt ut av sin sammenheng, og så mater det inn til hets og masse i kommentarfeltet som ikke er redigert på en anonym side. Det er problemet. Opplevelsen av at det er utsatt, at man heller trekker for eksempel videoer fra nettet, ikke unnlater å si man har fått penger, må faktisk bruke tid på ansatte, om de er hengt ut eller truet i feltet. Det er en opplevelse av et snevrere eller mer uttrykt ytringsrom. Og det måtte jeg bare si, for at vi er opptatt av kritikk. Vi er opptatt av å være i en dialog med om kunsten vår. Men når det gjelder, jeg tror særlig at vi blir bare brukt fordi vi jobber, fordi det virker. Det virker mye mer å avbilde og ta en liten setning eller et lite innsnitt fra et kunstverk, altså et maleri, og si at dette er noen smørerier for offentlige penger. Det er ikke det samme som å ta kroppen. Vi jobber med kroppen slik den faktisk er, og prøver å problematisere det i forhold til hvordan kroppen er viktig, og hvordan det alt det vi er og gjør er gjennom kroppen. Og så tar man og avbilder det, og det er så lett å henge ut, og de personene som blir brukt, det er jo, man kan ikke skille oss fra kunsten vår. Vi er der med kroppen vår, og det er særlig de som da blir hengt ut, det er folk som selv alene skaper og setter i gang verk. De er avbildet i verkene sine, helt tatt ut av sin handling, og det blir personen som blir hengt ut. Individet, kroppen, kanskje med hudfarge, etnisitet, altså kanskje i forhold til nettopp kanskje en seksuell legning eller kjønnsperspektiv, som da blir også på en måte brukt, som ikke nødvendigvis har med kunstverk å gjøre. Altså tas det igjen ut og går på person og blir mye mer sårbart. Frank, jeg så at du hadde en kommentar, og så Tore etterpå. Ja, dette skillet mellom saklig kritikk og usaklig kritikk har jeg ikke stor forståelse for, men det er vanskeligere med kunst enn med mye annet. Altså hvis man skal kritisere feilbehandling i helsevesenet, så har man noe konkret å ta tak i. En artikkel i avisen er konkret. Altså andre ting er helt konkrete. Men samtidskunst, som jo blir kritisert her, er jo ikke noe konkret som folk har kunnskap om. Ikke sant? Altså hvis Norsk Sløseriombudsmannen kritiserer et
et for han helt uforståelig kunstverk for å få offentlig støtte, så har han jo ikke mulighet til å være saklig om det, fordi han forstår ikke kunstverket. Og det er jo hele poenget med kritikken. Han spør hvorfor får dette støtte? Og det må være lov å spørre om. Tore, hva tenker du om det her? Du, jeg tenkte jeg skulle gi litt av de forklaringsfaktorene som vi trekker fram i rapporten for dette funnet som vi nå diskuterer. Altså, hvorfor sier særlig scenekunstnere og visuelle kunstnere at de er mer utsatt i dag enn de var tidligere? Og det som vi ikke har nevnt her, synes jeg er noe vi trekker fram. Ways of Seeing i 2018. Det tror jeg var en øyeåpner for veldig mange om hva som kan skje når noe går skikkelig galt i forholdet mellom kunst og politikk. Og dette med sosiale medier, sløseriombudsmannen, hat og trakassering, et utrolig viktig element som en forklaring på hva som har skjedd, men også det at den tradisjonelle redaksjonsstyrte medieoffentligheten har trukket seg noe tilbake fra sitt klassiske dansesrolle, altså det å nærmest iscenesette kunstdebatter, sikre at befolkningen forstår kunst på en annen måte. Den har veket til side for en mer klikkbasert og kommersiell, vil jeg påstå, kunstkritikk i dag enn før. Og så, den fjerde forklaringen ligger i disse kunstfeltene, fordi vi observerer også i undersøkelsen at det er stor variasjon mellom da, for eksempel hvordan forfattere og litteraturfeltet er preget av disse spørsmålene, som jo da ikke er det. Overraskende nok, så følger de seg godt beskyttet. De er lite utsatt for hat og trakassering i forhold til det som da skjer i scenekunstfeltet og det visuelle kunstfeltet. Jeg så at du hadde opp en kommentar, Cecilie. Ja, det er jo selvfølgelig, enhver person kan jo gå ut og si og ønske å si at det der synes jeg var noe skikkelig dritt, eller dette likte jeg, det likte jeg ikke. Det har man rett til å ytre. Men det er når det som er problematisk er for eksempel at sløseriombudsmannens argumentasjoner og sånn har blitt brukt av politikere, for eksempel. Det brukes også i media når det diskuteres rundt betydningen av offentlig støtte til kunst og kultur, og det er der man forventer en annen faglighet, en annen form for, man ville ikke diskutert begrunnelse for tildeling til offentlig kunst eller til offentlig bruk av midler på et så fattig grunnlag. Da ville man jo forventet en faglighet. Og det, sånn tenker jeg også at man som menneske i samfunnet, hvis man vil gå ut og virkelig kritisere noe, så argumenterer man jo. Det er jo den argumentasjon vi ønsker i en nyansert debatt. Men det selvfølgelig er det lov med andre type ytringer. Kristine først, og så Frank. Jeg har bare lyst til å dra litt en parallell både til det Cecilie sier, det du sier og det du har sagt. Fordi jeg tror at hvorfor det er scenekunsten og den visuelle kunsten som opplever en størst endring, da kan man si, handler litt også om de strukturene de jobber i. Eller de manglene på rammeverk, ikke sant? For at vi skal inn på dette med vern etter hvert, ikke sant? Men ikke sant? Det er den enkeltkunstneren som får disse pengene, som er den juridiske entiteten og er ansvarlig for pengebruken. Den skal også da på en måte produsere den, den skal formidle den, skal være i dialog med et programmerende nettverk, og den skal også nå da være ansvarlig for å stå opp og forsvare bevilgende myndigheters bruk av penger, hvis du skjønner. Altså, it's a little bit too much. Det er ikke innenfor stillingsbeskrivelsen som kunstner, ikke sant? Og det er faktisk et problem, og du er jo enig med meg i det, men i den virkeligheten de opererer i, så er det nettopp, det er for mye, og det er der jeg tenker at vi må gå i gang. Jeg har alltid vært interessert i å diskutere, hva er det som trengs? Hvem kan stå opp? Hvem kan skape et forsvar? Det er hvor jeg ikke kan gjøre det, ikke sant? For at vi i kunstnerorganisasjonene, vi er også klare over at vår kapasitet er begrenset i møte med dette. Det er mange ganger jeg må bare ta det imot og henvise videre, og jeg skulle gjerne hatt mer strukturer på banen til å på en måte utvikle dette forsvaret for disse enkeltmenneskene, disse personene som opplever personangrep. Da. Frank, du skal få lov til å svare for deg selv. Hvor er du uenig eller ikke i det Kristine sier her? Nei, altså, jeg er både enig og uenig, men altså kunstnere har et stort behov for å kommunisere med offentligheten, og nettopp da så må man jo bruke de arenaene man får, for eksempel når
når ytringsfrihetskommisjonen inviterer til en dialog med sløseriombudsmannen og får disse tingene på bordet, så skal man ikke boykotte det, da skal man stille opp. Selvfølgelig er kunst et annet felt. Altså, hvis offentlige bevilgninger til landbruket, det forklarer seg selv fordi alle kan spise potetene. Offentlige bevilgninger til helsevesenet forklarer seg selv fordi alle trenger helsevesenet og helsetjenester. Offentlige bevilgninger til kunst forsvarer ikke seg selv. Det må forsvares av andre. Det er en litt spesiell sak, fordi at det er ikke selvforklarende hvorfor offentlige penger skal gå til kunst. Og det må også kunstnere være med å ta ansvar for og argumentere mer aktivt for hvorfor de pengene, hvorfor de offentlige bevilgningene er riktige. Ja, Tore, synes du kunstnere bør argumentere for hvorfor de får penger? Jo, på en måte så ligger det en utfordring i den situasjonen vi her beskriver. Altså, vi kan beskrive den som en truende og ubehagelighet, og så må vi kanskje si ja, den er full av muligheter også. Men jeg synes at Frank her underspiller litt at kunstens stilling i samfunnet er på en måte også bygget opp gjennom en historisk tradisjon. Det har vært snakket i skolen lenge om kunsten. Du kommer ikke til det norske samfunnet uten en viss forståelse over hva kunst betyr i det norske samfunnet. Oh, jo. Jo, men liksom, det er jo da litt interessant. Og da er det et rom for politisering der. Jeg mener jo at det også finnes i landbruket. Men at det dukker opp nå i sløseriombudsmannen og i Fremskrittspartiets ways of seeing-håndtering, er jo også fordi kunsten har rykte for seg å være urban, elitistisk. Altså, den har et par sjablonger på seg som gjør seg i en viss type politikk. Men som en ren faktaopplysning, så må jeg jo også skyte inn her at nå går jo brorparten av statsbudsjettet, altså en offentlig finansiering av kunst og kultur til urbane strøk. Det er vel en grunn til at de menneskene som befinner seg utenfor de her strøkene kanskje ikke har en like lett tilgang på kunsten. Og så tenker jeg jo også at dere, altså det her med skolesystem og sånn, der har det jo også endret seg ganske mye nylig med hvor mye kunst og kultur som faktisk er i skolen. Jeg tenker at det også er noen ting som kan være årsaksforklarende her. Altså det er lett å peke fingre både på media og på sløseriombudsmannen, men altså jeg vil jo kanskje tenke at det her egentlig er en del av et litt større samfunnsmessig bilde på hvilken status kunst og kultur har i samfunnet vårt i dag, både økonomisk og politisk og i offentligheten generelt. Jeg vet ikke, Frank, er du... Ja, altså, jeg skal ikke bare søke konflikt. Jeg mener jo også at kunsten har en for svak stilling i samfunnet, i skoleverket, på alle nivåer. Altså, kunsten er enormt viktig for å lære av historien og for å speile samtiden. Og samtidskunsten er på en måte kladden til dagens virkelighet, som kan utvikle nye uttrykk i fremtiden. Alt dette er viktig. Men dette forklarer ikke seg selv på samme måte som helsetjenester og poteter. Og det er heller ingen som tilbyr helsetjenester, leger og sykepleiere som lar være å forsvare seg offentlig når de får kritikk. Og bøndene får kritikk hele tiden, til og med usaklig kritikk. Men de forsvarer seg også offentlig. Og der mener jeg at kunstnere og kunstnerorganisasjoner må bli mye bedre til å være offensiv i debatten. Ja, vi skal la kunstnerorganisasjonen få lov til å svare. Ja, det er flere ting jeg har lyst til å kommentere på her. Jeg har allerede merket meg at ord som sensur og boykott har kommet opp, og jeg er ikke enig i den bruken, bare så har sagt det. Frank refererer til et innspillsmøte i under YKOM, og at man trakk seg fra det og kaller det boykott. Jeg kaller det ikke boykott, jeg kaller det å takke nei til en invitasjon med en personlig grunn, og det har man fullt lov til. Man har lov til å si ja, man har lov til å si nei til en invitasjon. Så det vil jeg bare... Men det er vel litt forskjell på når en kunstner sier nei til en invitasjon, og når en kunstnerorganisasjon gjør det. Ja, jeg har ikke sagt nei til det. Nei. Jeg har så absolutt ikke sagt nei til innspillene. Jeg har stilt på det muntlig, jeg har skrevet skriftlig, jeg gjør jobben min. Men man kan ha, altså man har lov til å si nei, det vil jeg også bare presisere. Når det gjelder kunstens rolle i samfunnet, så må jeg jo si at det er på synkende graf. Den har en mindre viktig rolle i dag enn for bare 8 år siden, vil jeg si. Det er
skremmende. Det handler om finansiering. Det handler om hvordan media også er med på dette. Og du mener også at vi skal være med mer med i debatten. Det hører jeg, det kan jeg godt være med på. Men jeg prøvde meg i sommer, og det var et mareritt. Altså, det var et helvete å skulle være med inn i det å skulle ta det offentlige ordskiftet. Fordi at det var... premissene for det var på en måte allerede omdreid. Og, når på en måte, og da med omdreid så mener jeg feil framstilt. Jeg kjente meg ikke igjen. Jeg ble ikke, på en måte, jeg ble ikke tatt med inn på de premissene jeg selv ønsket. Og da velger jeg heller ikke være med. Og du kan si at det er feigt og dårlig, men det er et reelt problem da. Hvem er det som får lov å velge hvilke premisser de, blir, de får lov å delta i offentlig debatt med? Ingen får lov til å velge premisser. Jeg får heller ikke lov til å velge hvilke premisser jeg er i offentlig debatt med. Men du setter vel premissene? Jeg gjør ikke det. Når gjør jeg det? Når du... Vi roer ned her, så går vi over til Cecilie etter at du hadde en kommentar. Ja. Er det ikke slik at i forhold til ytringsfriheten så er det offentlig regulert? Mens ytringsrommet er, med, altså er mer enn noe vi kan gjøre noe med. Og det, altså, det finner, altså, at staten skal for eksempel si at du kan ikke delta på det, eller vi vil ikke invitere den, det er et problem. Men private aktører, en redaktør kan si nei til den kronikken. Jeg som kunstner, hvis jeg føler at det er utrygt, eller at jeg ikke syns at faktisk måten en arena har satt opp en diskusjonsrom, er interessant, rett og slett fordi jeg føler meg utrygg. Kanskje det, jeg synes at det er en alt for stor vekt på den ene siden, at dette er ikke, det er ikke lagt opp til... Det er jo, dette blir jo moderert. Dette handler jo om en form for programmering eller en form for regissering av ytringsrommet. Det gjør enhver avis, det gjør redaktører. Det må man kunne som kunstner si nei til. Og si nei er også en ytring. Det er en standpunkt. Men det er klart at man kan si, jeg sa ja til å være med her, selv om jeg egentlig er kjempenervøs og redd for å være her, fordi jeg er kunstner, og fordi jeg vet at ting kan vendes mot meg, fordi at jeg vet at, at mine kollegaer har blitt hengt ut. Men jeg tenkte at søren heller, jeg er nødt til å argumentere, fordi her er det faktisk et rom for å argumentere, og jeg tenkte at det var fint, det virket som om denne debatten hadde en løsningsorientert retning, og da ble jeg glad. Og jeg liker stort sett rom som åpner seg, og ikke som lukker seg. Og det er der man må kunne velge uten, og faktisk, altså, og det har ikke blitt lyttet til i sommer i det som skjedde. Og klart i forhold til spørsmålet om vi kunstnere skal være med å argumentere for hvorfor kunsten trenger støtte. Ja, det er klart, det gjør vi både med kunsten vår. Og jeg, for eksempel danskunst, det er bare så viktig, jeg kan snakke om det i timesvis, om hvorfor det er viktig, hvorfor det er bare så utrolig viktig, særlig i dag. Ja. Og det er klart at vi skal argumentere med det, og det er faktisk vedtatt av Stortinget, til og med de altså, forskjellene i partiene, så er det vedtatt en kulturmelding, hvor, man, hvor, hvor nettopp kunstnerisk, altså støttet til offentlig kunst, er med og vedtatt som en betydelig del av i forhold til ytringsfrihet, altså som ytringsfrihetsprinsipp. Du hører på Debatt i Feto fra Litteraturhuset i Bergen i regi av Subjekt, hvor vi spør, trenger kunstnere et eget ytringsvern? Og for å gå videre i en litt annen retning, for nå har vi jo skissert mye av de eksterne truslene mot, mot kunstfeltet, men så vet vi jo også at det er kunstnere som rapporterer om at de opplever at det også har blitt en økt utrygghet internt i kunstfeltet, at de opplever at det er en polarisering mellom kunstnere, grupperinger, kunstnere forklarer at de er redd for å uttale seg i saker som oppleves polarisert. Tore, var det her noen ting dere fikk noen kommentarer på når du forsket på, eller når kunstnere ga sine egne vurderinger? Ja, jeg tenkte jeg skulle bygge litt videre på noe av det Rosavik nevnte, om at man må tale på vegne av feltet, altså kunsten må tale for seg. Og vi studerte og holder fortsatt på egentlig, og utrede rundt Ways of Seeing, hva som skjedde i 2018. Og noe av det man så tydelig ser da, er jo fraværet av institusjonsrepresentanter og folk som står opp når noen blir angrepet og taler på vegne av feltet. Altså, de ble veldig fort stående alene, og man kunne jo tenke seg at en teatersjef, en annen, en scenekunstner et annet sted, ville tatt og beskyttet dem litt tydeligere. Det skjedde ikke før saken var avklart i mars. Da sto alle fram og kunne si sin mening.
Men i november 2018 så var veldig mange tause. Og jeg tenker, kunsten må ha sine forsvarere. Og det er noen å sitte i en lederstilling på et institusjonsteater, da tenker jeg, du skal ta ansvar for et større del av feltet. Det tenker jeg manglet. Og det samme gjelder NRK, tenker jeg, som med sin dekning, sin journalistikk, kan nå allmennheten med et allmenn kringkastingsoppdrag. De burde håndtert den saken med et større alvor og en mer interesse for hva kunsten sto for. Ikke bare hva politikken mente om kunsten. Yes, Frank? Ja, altså, det du sier er interessant, fordi jeg lurte på noe av det samme i kjølvannet av den første fasen av denne Ways of Seeing-saken. Black Box, som jo er et sånn litt utenfor alfavei, på en måte litt alternativt, de fikk så lite støtte, og jeg lurte på om det var fordi de store institusjonene som håver inn millioner av offentlige penger, at de rett og slett ikke føler noe ansvar for kunsten når en sånn liten aktør som Black Box ble så stygt angrepet. Det var ganske ille, og det er absolutt noe som kunstnerorganisasjonene og kunstfeltet bør ta noe selvkritikk på. Er kunstfeltet for dårlig til å stå samlet, altså på tvers av hierarkiene og de økonomiske maktposisjonene, Kristine? Ja, det synes jeg helt klart. Jeg tenker jo at, og det handler om den strukturelle innretningen, vi er hverandres både beste og verste fiende på en måte. Hvis vi fire på en måte hadde jobbet i det frie prosjektbaserte feltet og skal inn på ett teater og vi skal søke en pott penger i Kulturrådet, så er vi konkurrenter på en måte. Selvfølgelig, hvis det går dårlig for meg, så kan det gå bedre for meg, ikke sant? Det er en beinhard virkelighet for mange av kunstnerne våre i Norge i dag. Så vi mangler et institusjonelt vern, altså bygninger, hus, arbeidsgiveransvaret. Det er jo veldig, vi hører sjeldenheten til at en kunstner som har vært utsatt for hets og trakassering har hatt et sted å varsle. Ikke sant? Det har ikke finnes ikke varslingsrutiner, det finnes ikke strukturer som tar oppfølgingen hvis du er utsatt. Du må varsle til meg, som er fagforbundet ditt, som kanskje ikke heller har helt apparatet inn for å på en måte gjøre noe med varslet. Jeg har ikke noen mulighet for å følge opp, bortsett fra å være i relasjon til deg gjennom en vanskelig periode. Da. Så vi står overfor et sånt void, hvor man kan skape noe bra, håper jeg, men vi klarer det ikke alene. Vi må kalle på fellesskapet, og da må vi på en eller annen måte kunne enes, innrømme at vi er forskjellige, men vi må kunne enes om noen mål, og så må vi komme oss dit litt fortere enn svint. Jeg vil bare si at etter en pandemi hvor scenekunstfeltet har lidd spesielt mye, så er det også ekstra viktig å på en måte fokusere litt på å ha et godt arbeidsliv, hvis ikke så faller kunstnerne fra. Kunsten, mener jeg, representerer liksom nyvinning i samfunnet. Den er med på å liksom fortelle oss veien vi skal. Den skal fortelle oss noe om hvordan vi har det akkurat nå. Den kan være med å fortelle oss noe om hvordan det var før. Men den skal også være med å bane vei fremover. Og hvis vi vil ha en fremtid hvor mangfold og inkludering og reaksjon er der, så hadde jeg satsa på kunsten. Frank, du har jo skrevet både på en måte i kunstens favør og tidligvis også gått litt sånn til angrep på det du opplever som en kultur hvor det er litt sånn fortying internt. Du har også sagt til meg på telefonen at du har fått beskjed, eller du har fått blitt tilkalt av kunstnere som har sagt at de er redde for å snakke om ting. Jeg tenker at vi må nesten også komme innom det, fordi det er jo en del av det her ytringsfrihetsbildet som vi på en måte nå ikke helt har kommet oss inn på. Men om du har lyst til å fortelle litt om det først? Ja, altså, de fleste har hørt om den situasjonen da billedkunstneren Ina Bakkevik ble kastet ut eller avbestilt fra en utstilling hun var invitert til på Standard Galleri i Oslo dagen før utstillingen skulle åpnes. Og det var jo da fordi hun hadde likt en Facebook-post fra sin kunstnerkjæreste, som hadde laget et kunstprosjekt som var kritisk til sånne som meg, altså skjeve, homofile og transpersoner. Og derfor så ble hun kastet ut. Det var en helt absurd begrunnelse for å liksom kaste ut Ina Bakkevik. Men det skapte jo en debatt. Og i kjølvannet av den debatten så var det noen på kunstfeltet som forsøkte å forsvare Ina Bakkevik, og som jeg opplevde i Facebook-debatter ble kalt rasister, og det som verre var av den andre siden. Og jeg skrev dette og på en måte brakte inn litt luft til dette her, og etterpå så ble jeg jo ringt opp av, jeg har aldri hatt så mange kontakter med kunstnere før som etter det,
folk ringte og fortalte at det var godt at noen skrev om dette her, og en kvinne sa til meg at jeg er jo redd for å gå ut mot denne trenden nå i offentligheten som skal kansellere alle som mener noe avvikende, og hun var redd for at hvis hun sa noe, så ville hele hennes kunstnerskap bli lest som white supremacy. Altså fordi rasiststempelet sitter så løst. Så det er også en del av virkeligheten, en del av problemet i deler av kunstfeltet, spesielt sannsynligvis ikke på dansekunsttiden, men i høy grad på billedkunsttiden. Ja, Cecilie, opplever du at det er en, altså er det kultur for kanselleringskultur i kunstfeltet, eller er det snakk om veldig få tall aktører som snakker om det? Det er klart at, altså jeg tenker at det er uenigheter på politisk ståsted og synspunkter rundt forskjellige ting i kunstfeltet også, som i andre samfunnsfelt, og det er klart at det kommer også til krasse diskusjoner i feltet, og det er en selvfølge. Og i forhold til debatten rundt sløseriombudsmannen, og i forhold til kulturytring, Drammen og alt dette her, så har det jo vært steile fronter, men der føler jeg at kunstnerne har jo faktisk prøvd å diskutere og argumentere. Og så lenge man gjør det, så må frontene kunne være steile, og det må også være lov, tenker jeg, for et galleri å si nei. Og så er det klart at så må det argumenteres. For hvorfor, og er det en bra strategi i forhold til å sette ytringer opp mot hverandre? Det er jo det ytringsfriheten kanskje handler om, men jeg opplever ikke, jeg har ikke blitt kansellert noen gang, men jeg vil nesten si at sånn som scenekunstnerne har blitt hengt ut, så kan jeg nesten si at jeg synes at de har blitt, hva heter det, når du blir avskaffet, du blir satt til side. Mm. Ja. Så jeg har opplevd det som en slags kansellering av vårt uttrykk da. Ja, jeg tenker på den ene siden her så snakker vi om at kunstnere føler seg trakassert av eksterne, og så er det jo et paradoks da, at man selv vender disse våpnene mot sine egne, om man vil ha i anførselstegn. Og det er åpenbart at for utenforstående at det ikke styrker dette med, vi snakket om i sted, kunstens stilling, altså man undergraver hverandre på denne måten, det er åpenbart, det tror jeg. Samtidig så er det et paradoks at man ikke verdsetter friheten sterkere, og at man ikke verdsetter det urene og litt risikable i kunstfeltet. Hvis det nå skal være det feltet for utprøving og eksperimentering, og at ytringer og utsagn skal nettopp bli satt på prøve, også i kunsten, så er det... Ja, det skal være mulig for et forlag å si nei til en bok. Det skal være mulig for et fotogalleri å si nei til en kunstner. Men er det lurt? Det lurer jeg på. Og dessuten så i det tilfellet med det galleriet, så var det ikke bare det at Ina Bakkevig ble på en måte kastet ut, men det var at gallerieieren etterpå sendte en e-post til alle de andre kunstnerne for å skryte av at han hadde kastet ut denne forkastelige personen med de fæle meningene. Så det sier jo noe om saken. Nå har vi jo hverken Ina Bakkevig eller Eivind Furnesvik fra Standard her i kveld til å forsvare seg, så jeg tenker vi legger det argumentet litt dødt nå. Og så tenker jeg også at vi begynner å bevege oss mot slutten, og da synes jeg det er passende å gå litt sånn inn i et konstruktivt spor, og så prøve å snakke litt om det er noen mulige løsninger på det her. Altså, titelen for debatten er jo om kunstnere trenger et eget ytringsvern. Synes du at dere gjør det, Kristine? Jeg tror at før jeg skal konkludere med noe sånt, så må vi liksom også drøfte litt hva slags vern det her er snakk om. Jeg har i hvert fall, eller norske danskunstnere, aldri tatt til ordet og på en måte gjøre noe med det juridiske vernet vi har i samfunnet. Det fungerer vel og bra. Det må være mulig å på en måte finne noen andre alternativer, og for min del som representerer de som... Og da mener jeg ikke freelance i forhold til det å bare gjøre ting på oppdrag, det gjelder også da å finne sin egen finansiering til å realisere sin egen kunst. Altså det er en for en skjør struktur å virke i, så vi må på en måte bygge strukturelt vern. Vi mangler produksjonslokaler generelt hele landet for å
utøve og skape kunsten vår, det er et form for vern. Vi har et sted å gå. Vi har et rom, vi har en vegg, vi har et hus, vi hører til et sted. Jeg har til og med kanskje en arbeidsgiver, kanskje jeg har en forening som er koblet på de programmerende teater. Så vi må se på det strukturelle, det institusjonelle vernet vi kan bygge for den frie scenekunsten. Det er på en måte mitt mål, da. Og jeg er selvfølgelig åpen for at det skal diskuteres hva det skal være, men jeg har jo mine tanker om det. Så har jeg også prøvd saker gjennom på en måte både, eller det jeg pleier å si, verktøykassa er litt tom i møte med det her, den problematikken her, dessverre. Hvilke verktøy ville du putte i den kassa, Tore? Ja, jeg er nok enig med Ørn her om at det ikke ligger på det juridiske. Altså, den tyske og den sørafrikanske grunnlovene har bestemmelser om at kunst og forskning skal være fri. Men jeg føler ikke at vi mangler det på en måte. Det vil ikke hjelpe. Og det jeg tror det meste ligger på er at vi må tenke på at det handler om kunstens stilling. For kunstens frihet er proporsjonal med kunstens stilling. Og det handler om at man står opp og forsvarer. Noen må stå opp og forsvare kunsten bedre. Og kunnskapen om kunstens verdi, kunstens rolle, må også bli mer allmenn. Og da for eksempel med Ways of Seeing, foreslo i rapporten at kanskje politietaten trenger et kurs i hva kunst er, fordi at de har kanskje ikke helt sett at kunstnere er en utsatt gruppe, at de gjør ting for samfunnet som har en verdi. Kanskje det nå er viktig å ha seminarer og kunnskap og dialoger med profesjoner som man ikke til daglig møter. Frank, hvem er det du tenker at skal forsvare kunsten da? Nei, jeg er enig i at det institusjonelle systemet der i går senere rundt kunsten må bli bedre, altså sterkere organisasjoner og en litt større solidaritet blant kunstnere og blant kunstinstitusjoner. Men jeg mener også at kunsten må prøve å bli åpenbart samfunnsrelevant oftere. Et lite paradoks med Ways of Seeing var jo at det var et sjeldent unntak, fordi der klarte man å bli samfunnsrelevant, og så gikk det likevel galt, delvis fordi at stykket var litt konspiratorisk, men først og fremst på grunn av helt idiotiske reaksjoner i staten. Så liksom kunsten må bli mer oftere samfunnsrelevant, og kunstnerne må delta mer i å snakke om kunsten, og ikke bare utforme kunst. Men altså, det å være kunstner er en utsatt posisjon, ikke sant? Man har som regel ingen sikker inntekt. Man skal utvikle sitt eget uttrykk, man skal konkurrere om galleriers oppmerksomhet, man konkurrerer med hverandre, man har ingen garanti for noen form for fremtidig suksess. Så selvfølgelig er det en utsatt posisjon. Og nå snakker jeg billedkunst, men det gjelder selvfølgelig andre kunstarter også. Så det er et behov for at kunstnere tar utfordringen alvorlig, og at de som har makt innenfor kunstfeltet tar utfordringen alvorlig på vegne av kunstnerne. Ja, som representant for kunstnerne, Cecilie, tar du utfordringen. Det var veldig stort. Men altså, skal vi forandre kunsten for å bli relevante? Ja, det er selvfølgelig. Selvfølgelig. Altså, akkurat som det finnes antall mennesker og forskjellige måter å være på i denne verden, er kunsten relevant på forskjellige måter. Og som ytringer vi ikke engang vet hva er, eller vet hva som kommer, så tenker jeg at vi kan ikke, selvfølgelig skal vi kommunisere, vi tenker på hvordan vi kommuniserer, og hvordan dette er i konteksten i verden vår, men vi kan ikke drive og tenke på at vi må forandre kunsten, eller tilpasse den. Altså, det tenker jeg at vi lager den kunsten, vi tror vi har en mening med det, så det var en veldig merkelig, det var veldig merkelig, synes jeg, og så ble jeg veldig glad det Tore, det du sa i sted, i forhold til at jeg tror mye av dette, vi skal ikke ha noe eget politisk styrt eller rettslig styrt ytringsvern, men det er strukturene på en måte som vi er en del av. Vi er ikke, selv om vi er frie kunstnere, jeg er freelance, så er vi del av et helt kunst
verden og et helt struktur, og det er der institusjonene for eksempel er viktig, og hvordan samarbeider vi, hvordan, jeg mener, hvis det plutselig ble sånn at nei, vi skal ikke støtte kultur offentlig, så er det jo like mye for sjefen på Nasjonalballetten å uttrykke seg om hvordan det faktisk står til med når jeg som, eller mine kollegaer som frie dansekunstnere og skapende kunstnere blir uttenkt. Jeg tenker at vi må faktisk tenke at vi er del av en større vev, og vi er nødt til i forhold til det med, hvis man tenker seg at ytringsfriheten baserer seg på at mangfold av stemmer i denne samfunnet og kunsten fungerer, så må mangfoldet også innespeiles i og som aktiv i forhold til hvordan man bygger opp institusjoner, representasjon i styrer, hvem for ansettelse, hvem blir programmert. Alt dette er en del av det å skape et godt ytringsklima og ivareta ytringsfriheten. Og det er et felles ansvar, og det er strukturer det handler om. Og så tenker jeg på media i forhold til det å være etterrettelig og faktisk undersøke og argumentere i forhold til når man argumenterer og ikke bare tar for god fisk. Det tar jeg som en selvfølge at man da ikke bare tar noen lettkjøpte populistiske greier og uthenginger på nett og så argumenterer både i redaksjoner og politisk. Det tenker jeg, hvis folk begynner å være bevisst sine roller og makt. Ja, jeg har ikke så mye makt som kunstner, men jeg har makt gjennom det jeg gjør som kunstner. Selv om det kan være det å være stille i et rom, for kanskje jeg synes det er jævlig viktig, så tenker jeg at det er min makt, mens andre må være bevisst sin makt og sin rolle, og så må man være grundig og argumentere det man gjør. Det er liksom, ja. Jeg synes det var litt rart med denne sterke reaksjonen på ønsket om mer tydelig samfunnsrelevans i kunsten. Som om det skulle være en noe horribelt å si at også kunsten må forholde seg til samfunnet. Det er selvfølgelig. Nei, men hør nå her, jeg må endre meg hele tiden. Jeg har måttet endre meg uke for uke gjennom de siste 20 årene, fordi samfunnet endrer seg. Og det er klart at kunsten er også en del av samfunnet. Jeg sier ikke at man skal skreddes i bestemte politiske uttrykk for å komme på politisk dagsorden, men man må vise relevansen, og man må argumentere for relevansen. Det er det jeg mener. Okay. Kort til deg, eller relevansen må bli forstått med kunnskap og etterrettelighet. Ja, men noen må jo skape denne kunnskapen. Ja, det, så da kan vi ikke legge ned teatervitenskap i Bergen, for eksempel, da. Ikke sant? Og med den, det bestandte utsagnet av en oppfordring til å få tilbake teatervitenskap på Universitetet i Bergen, så er vår tid ute her på Litteraturhuset i Bergen. Tusen takk til politisk kommentator i Aftenposten, Frank Rosavik, forbundsleder for norske dansekunstnere, Kristine Carola Øren, professor i medievitenskap og forfatter av Fritt Ords Rapport, kunstner vurderes ytringsfrihet, Tore Slotta, og dansekunstner Cecilie Lindmann Sten. Mitt navn er Una Mathisen Gjerde. Du har hørt på Debatt i P2 i regi av Subjekt. Takk for i kveld.